hadde han virkelig sagt det? Neste morgen ble Elia vekket tidlig av ravners heseskrik. Foran ham sto to sorte fugler. Den ene hadde et stykke kjøtt i nebbet. Den andre hadde et stykke brød i nebbet. Men de spiste ikke kjøttet. De spiste ikke brødet. Ravnene så på Elia med dypt sort blikk. De slapp maten fra seg og lettet. De ropte. De sang. De danset rundt offerstedet. Kraftigere sanger, villere dansetting. I flere timer ropte, sang, dansetting. Og øynene deres, de forsvant til et helt annet sted. Men det kom ingen ild. Pustet dypt, kjente etter, kjente nei, Gud var ikke i stormen. Etter stormen, jordskjelvet og ilden, kom lyden av skjør stillhet.